prestasjon og prosess, men det resultatene som teller, og Bodø-Glimt vinner og vinner og vinner, og Molde har bare ett poeng på to kamper. Ja, starter tabellen. Kanskje for å prøve å ødelegge Lillestrøms plan på offensive dødballer. Slås inn, og det er medling, og den sitter der inn for Lillestrøm. Vi varslet om det. De var best I ligaen på hjørnespark sist sesong, og det Gjermund Aasen som sender den inn I feltet til Kristoffer Tønnesen. Og de kommer jo med tyngde da, med masse kraft. Tønnesen går opp, klinker til. Det en rå heading. Ja, Molde slapp inn etter corner mot Rosenborg. Da det Kristoffer Haugen som hedder han I eget mål. Her det Tønnesen, den kraftige headingen. Det vel Linnes der inne på streken som ikke klarer å få ballen unna. Brynilsen. Kommer avslutningen der. Veldig enkelt. For Henstad Kristiansen. Ja, Ranger med fremover. Strålende krosser over til Gjermund Aasen. Klarer å holde den I spill. God tid til å sikte med innlegg. Og der det! Nei! I tverliggeren! Ja, det ekstremt farlig etter innleggssituasjonen, Lillestrøm. Park. Her sjansen til Lillestrøm. Ja, Linnes langt oppe. Da får Gjermund Aasen tid og rom til å prikke den på hodet til Akor Adam. Så det jo så utrolig nære. Nytt nydelig innlegg av Aasen. Han har spilt store kamper mot Molde før. Ja, det fint spill. Breivik. Hardstrøm, enorm rekkevidde der inne. Med sine to meter på strømpelesten. Blir det Aasen, blir det Lene Olsen. Det blir Lene Olsen, men det ikke I nærheten. Nei, det litt over. Han legger litt for mye kraft I det, Lene Olsen. Kvarter unna gjort. Forrykende åpning. Ja, det der bra av Mansveig. Han tar med seg ballen fremover på der. Klasse. Blir også den inn til keeper. Breivik. Brynilsen. Her det farlig. Her har Wolf Eikrem litt plass. Det samme Linnes. Ingen å sikte på der inne forløpig. Det han nå. Det Brynilsen oppe. Og det nære. Og Lillestrøm kjører overgangen I helhjertet. Brynilsen. Ja, det fin overstrengsfinter. Kommer seg helt ned til krittet. Foran mål. Stivold Feikrem. Mansverk. Mange gode involveringer. Oi! Det frispark. Det frispark. Det vel for langt hold for et skudd. Eller det ikke det? Han prøver. Treffer mål, men det ganske enkelt for keeper. Med Magnus Knudsen som han fikk Breivik Tidemann Lidnes alltid spillbar ute til høyre innlegget ut 45 og det strålende spill av Molde og det Emil Breivik som skårer som du påpekte tidlig I kampen Simen innleggene langs bakken så ofte man ser at de faller langt, langt inn mot sitt eget mål. Der rommet, men det mye jobb igjen å gjøre for Breivik, altså det en klasseavslutning. Og Martin Linnes da, selvfølgelig. Stor honnør til han også. Treffer akkurat der han vil. Nydelig fotball. Herlig scoring. Og det bra slag! Det Dams! Det helt blank mål, og den sitter I kassa! Og får et angrepp fra Lillestrøm! Og får et innlegg da! Fra Lars Ranger! Og Dams skårer I sin andre hjemmekamp på rad! Og det så smart bevegelse! Og Lillestrøm, de kan spille flott fotball de også! En snik! En snik han der, Akor Dams!
Golgetter-scoring. Den borte igjen på veien, skal vi se. Der! Ja, men jeg tror den treffer han igjen etterpå. Ja, det nesten flipperspill der inne. Treffer først akkurat Adams, så kanskje Tidman, så Adams igjen, eller om det selvmål. Åtte mål ble det siste sesong. Ja, det bra gjort å bryte den passningen. Der var Molde ubalans som ikke Mannsverk hadde stoppet også. Ei, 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 der smeller det. Ja, tøff takling, men fordel av ballen, melder Håbjørn Nilsen. Jeg tror ikke han mener noe vondt med det, men først så har han Vebjørn Hoff der. Og så kommer Wolf Eikrem der, så skal han rette opp det. Og så treffer han jo Høysen i leggen. Ja, det der kan vel være varmatt. Ja. Vi stryker i gule og kommer med dere. Dermed blir Magnus Wolf Eikrem utvist. Fin igangsetting av Hedenstad Kristiansen. Ja, lekkert av Ibrahim Mai. Med litt lang berøring. Åsen, her han I drømmeposisjon. Spissene vinker på bakerste. Der Lene Olsen, heder ned. Og Acker Adams, nesten. Smart ball fra Åsen igjen mot Ibrahim Mai. Nesten får den igjennom. Og der sier Robert Nilsen at denne omgangen over. Det har vært dramatisk. Vi har sett noen flotte skåringer. Vi har sett Wolf Eikrem bli utvist. Molde I trøbbel også I tredje serierunde. Vi straks tilbake med høydepunkter fra Åsen. Hjelmen Åsen dominerte til tider I den første omgangen. Robert Nilsen. Sendte Magnus Wolf Eikrem I dusjen. Karrierens gjorde seg fast I Birk Risa. Det Ranger som løper hjem til ballen fra Veton Berisha. Christian Eriksen. Jeg tror det fornuftig av Berisha gå. Han klarte å spurte, da. Så han ikke alvorlig skadet. Men... Står bare 2-1 til Lillestrøm, så det en mulighet for Brynilsen og Co. Selv med 10 mann. Breivik. Au! Stor innlegget. Dårlig sådan. Garnås. Her. Skuddet. Fra Gjermund Aasen. Forsvart seg bra på disse dødballene I andre omgang, Molde. Og her Brynild som har farten. Kommer det faktisk med 3 mann, Molde. Oi, oi, oi. Det bra Knudsen kommer seg på riktig side. Ops. Som teppe. Oi, oi, oi. Mannsverk setter den rett I beina til Adams, som lurer 1. Kommer seg innenfor 16. Åh, han jobber seg inn igjen. Flott I den situasjonen. Eriksen, full av energi, inviterer. Vil la ball gå på gode løp. Ja, dette bra. Så kommer innlegget. Ibrahim Mai nede. Det blir farlig. Mannsverk. Og der en kjempemulighet for Birk Risa. Ja, det helt rett. Få inn på en god venstrefot og en lang mann. Det kommer Sjur. Linnes. Det farlig ball. Og det retningsforandring. Og det jo en kjemperedning av Hedenstad Kristiansen. Det jo en kjemperedning. En av kampens prestasjoner der fra Hedenstad Kristiansen som rekker ned så vidt der. Den ekkel. Retningsforandring på skuddet fra Linnes. Via Christian Eriksen. Herlig å se han på banen. Det var jo ikke et tips før sesongen som ikke hadde Molde og Bodø Glimt som de to første lagene. Så skal man selvfølgelig ikke trekke konklusjoner etter 3 runder. Agelskjær skal inn sin Molde-debut. Hentet fra... Hamkam får noen minutter her på slutten. Vil du høre en vild statistikk, Simen? De 4 siste oppgjørene mellom disse lagene, etter at Bakke Myhre overtok som Lillestrøm-trenere, så det blitt skåret på overtid etter 90. Minutt mellom disse to lagene, og det har endret utfallet av kampen. Et annet tegn enn det vi hadde. Nå skal vi få det igjen, da, at... Pluss nå, bak målet til Hedenstad Kristiansen. Inn I farlig område. Oi, den går I stolpen! Din! Smart slott også. Den går stolpen rett ut, vel?
sånn ut. Ingen borte. Det kort tid igjen, så må du kåre banens beste å si med. Ta angrep her først. Og der over. Lillestrøm vinner. Molde med sin dårligste seriestart siden 2013. Den i sist.